altså en milepæl som virkelig betyr noe, ikke bare for oss I Larvik, men for en stor region. Jeg får høre på vei opp hit at han som brukte denne mikrofonen rett før meg var Obama. Da får jeg en sånn følelse at, ja, jeg sier ikke det stigning I programmet, men det jo en mann det står respekt av. Det også en mann som mener noe med vekst og utvikling, så kan vi ikke henge det på, etter min mening I alle fall, de gode holdningene Obama har innenfor visse områder, så tar vi det med oss når vi skal feire den dagen I dag. Det har så mange kan si, og store betydninger, så jeg skal velge ut noen få ord rundt denne markeringen. For det første, nå vi, som sagt, vi står I Larvik, som en, for så vidt, en grei geografisk plassering på Østlandet, I den nye regionen vår, Vestfold-Telemark, med en port til Europa. Vi har en lufthavn, Torp, ikke så langt unna. Nå knytter vi faktisk våre venner I vest mye tettere sammen med Larvik, og det jo